Jeg er tilbake I Amsterdam. Dere kan egentlig ikke se det, for jeg inne på et hotell. Akkurat nå så driver jeg og spiller inn noe lyd til lanseringsvideoen av EM 2020. Så grunnen til det her I Amsterdam, siste, eller det kun en dag, akkurat sånn som sist gang, det for at jeg skal spille inn den siste delen av videoen før ballen lanseres inn på stadion, og selve åpningsshowet begynner, hvor vi da lanserer maskotteamet og meg og Liv som globale ambassadører. Så akkurat nå så driver jeg egentlig bare og spiller inn noe lyd over voiceover. Jeg husker ikke hva det heter på norsk. Noe voiceover som skal brukes til ulike typer videoer, som utrolig vanskelig. Og jeg har fått så mye mer respekt for folk som driver med voiceover eller skal snakke på ulike videoer, for det ekstremt vanskelig. Så nå gleder jeg meg egentlig bare til å komme oss ut. Det har vært litt dårlig vær. Og forhåpentligvis få noe fett freestyle foran stadion, før jeg da sparker ballen inn I kamera eller inn på stadion, hvor selve åpningsshowet begynner. Som sagt, det var bare en dag igjen I Amsterdam. Jeg skal tilbake om en uke. Og da selve showet. Så I dag var det bare å filme. Jeg prøvde å vise dere det jeg kunne uten Tommy med meg. Neste uke så Tommy med, så da blir det lettere å lage en litt bedre vlogg. Men uansett, jeg håper dere likte det. La meg høre hva dere syns. Subscribe hvis du ikke har gjort det. Legg gjerne igjen en kommentar hvis du har sett hele videoen så langt. Så håper jeg vi ses I min neste video.